Bare sånn avslutning på det jeg hadde i kirke, så var det litt sånn Francesca også fra St. Olavs, tenkte jeg. Jeg har jo også alltid bilder av det jeg skal snakke om og sånt nå i kirkerommet, og da er det veldig greit å repetere, så jeg har, etter at jeg har hatt en økt i kirken, så bruker vi gjerne litt tid på de katekese-timene senere utover året, og snakke om de skal repetere, de skal kunne begrepene alter, kors. Kan jeg snakke om symbolene, gresk R, gres X, Kristus Rex, og så tabernakel, krucifiks og inri, snakke om det, repetere. De skal, alle mine førstekommunionsbarn må kunne disse begrepene. Påskelys, alfa omega, kors, nagler, nagelmerker, døpefont. Ja. Så det kan være greit å ha sånne bilder, du tar det selv, kopiere inn på et A3-ark, få hjelp av noen andre. Eventuelt hvis dere vil bruke vår kirke, må dere gjerne gjøre det, men det er viktig at det skal være gjenkjennbart for barna deres. Så det er ikke så gøy for dem å se på bilder fra San Francisco Xavierus kirke, hvis de tilhører St. Magnus, som har en helt annen utsmykking og så videre. Ok, da skal vi fyke løs på det utrolig vanskelige åpne tema, åpen kirkedør for barn og unge. Og dette er jo egentlig et tema som jeg har brent for helt siden jeg var liten gutt og satt på klosterbenkene oppe i Eikeli, Veståsen, hvor Carlo Borromeo og søstrene drev barnehage, som jeg også fortsatt gikk i, og vi var i fromesser der. Og jeg ble litt fascinert av kirkerommet, det var et lite kapell. Og etter hvert så begynte vi å gå i kirken på Stabekk. Og jeg visste en periode nøyaktig hvor mange murstein det var i kirkerommet, hvor mange ventiler det var, hvor mange lamper det var, lyspærer. Egentlig det meste av detaljer i det kirkerommet kunne jeg ut og inn. Jeg har ikke alltid vært ekstremt gudsfryktig og from og sånn veldig sånn tilbedende. Som liten gutt har man av og til også andre interesser, og de ligger sjelden da i kirken. De er gjerne utenfor kirkerommet, men så må man jo være i kirken, og hjemme hos oss var det ingen bønn, vi måtte i kirken og be. Sånn var det. Ganske strengt, men jeg har overlevd da. Jeg overlevde, lillebror meldte seg ut av kirken, og en mellombror, han er sånn, ja. Jeg har alltid syntes det var gøy å være i katekesen, jeg elsket katekesen, jeg har alltid gledet meg til katekesdagene, det gjorde ingen av mine brødre. Sånn er det, vi er litt forskjellige. Men jeg har i hvert fall, som opp gjennom oppveksten min, vært veldig glad i kirken. Og ikke minst når jeg jobbet med barn og unge, få dem til å bli kanskje minst like glad i kirken som det jeg var. Og jeg forstår at ikke alle er det. Men da er det greit at man lærer litt. Også sånne hemmeligheter er litt greit da. Særlig som ungdomsprest. Jeg var jo i 4 år også landsungdomsprest i hele Norge, sammen med alle de andre tingene som jeg... Vi har jo ikke noe stilling. Jeg, 24 timer er 24 timer, det er bare å fylle dem. Og som ungdomsprest synes jeg var veldig, veldig gøy å få lov til å åpne øynene til barn og ikke minst ungdommer for alt det som finnes i kirkerommet. Og så kan det hjelpe en i troen. Så det skal vi prøve å bruke 1 time på. Eller 3 kvarter. Kanskje vi skal stoppe etterpå, og så tar vi litt spørsmål, hvis det er noen som har spørsmål, da er det greit. Ja, kanskje blir jeg aldri ferdig. Og så er det sånn at jeg blir jo aldri ferdig. Det er de som kjenner meg. Hvordan opplever et barn å komme inn i kirken? Nå ser dere kanskje at dette bildet er jo andre veien. Det er hvordan kirken åpner seg ut i verden. Men tenk dere at dere står der ute, og kikker inn. For veldig mange barn er det en helt fremmed verden. For alt for mange av våre katekesebarn er dette en helt annen verden. For ikke å snakke om et helt annet univers. De har kanskje aldri vært i kirken siden de ble døpt. Og kanskje knapt nok da. Sant? Hva kan vi gjøre for at barna skal synes det er greit å gå i kirken? Og da snakker jeg ikke om at det er greit å være i messen, men bare være i kirkerommet. Og vi har jo som utfordring som kateketer
en enorm spekter av utfordringer. Det ikke bare en utfordring, vi har mange utfordringer. Vi har ingen IO-planer. Og for de som jobber i skolen vet at det en individuell opplæringsplan. Alle elever som har særskilte behov har en egen opplæringsplan på skolen. Det må de ha. Vi kan ikke legge opp til individuell opplæring for alle våre barn. Det går ikke. Og vi har barn med en lang bokstavrekke i diagnosesenteret. Og vi har barn som ikke har noen bokstaver i det hele tatt. Men de er bare mentalt ikke til stede. De interesserer dem ikke. De er kjedelige. De er tvingt. Det heter ikke tvunget lenger. De er tvingt. Tvingt til å være her. Og de har bestemt seg for at dette er kjedelig. De skal i hvert fall ikke lære noe. For dette er per definisjon kjedelig. Og så er det vår nøkkel å prøve å låse opp de sånne ting. Og få de til å synes at det er litt gøy. Skape litt kameratskap, noen veninner. At de får litt grann igjen. Fortvil ikke om det ikke dere når helt gjennom. Noen barn suger til seg som om de var tørre svamper og ørkener som bare endelig vann. Og andre, ja, sånn er det. Hvor er de barna som kommer hjem igjen og sier at det er for kjedelig? Fordi at de bare snakker om de tingene som de kan fortelle. Ja, da må man bare si, ja, men hva er det vi snakket om? Da så husker de jo ikke det da. Men det er ofte sånn, ja. Men, ok, noen ganger kan det. Vi kan ta det etterpå. Vi tar det etterpå. Men vi skal komme igjennom litt annet ting. For det jeg skal belyse nå over en del sånne slides, det er forskjellige ting vi kan gjøre i menigheten for at barna skal synes det er litt kjekkere å komme i kirken. Og da kan vi begynne med første. Er det tvang? Er det egen vilje bare for å bli med mor, far, bestemor, bestefar i kirken? Det er liksom greit. Vi bør ikke spørre barna. Ikke gjør det når de sitter der som en gruppe. Fordi da, hvis de første tre har sagt at de er tvunget, eller tvingt, som de da sier, så vil jo de andre si det også. For da sier, det er det vi skal si. Ja, ok, da er alle tvunget da. Okay. Så ikke snakk om det. Vi er her, fordi dette er en del av det å være i et fellesskap. Og vi har noe som er felles for oss alle. Vi er alle døpt. Og så vet vi ikke helt hva dåp er for noe, men det skal vi lære om. Men vi er her, for vi har noe felles. Og det vi har felles, det skal vi bli kjent med. Og så er det kanskje ikke så farlig allikevel. Så vi må fysisk åpne en kirkedør for dem. Altså, innvendig hos dem. Ok. Vi må gjøre det spennende. Det skal være spennende å komme til kirken. Det skal være noe som er litt nytt, kanskje hver gang. Og så skal det være gjenkjennbart. Det må ikke være alt for mye nytt hele tiden, for det blir kjedelig. For de husker jo ikke. Og så har de veldig stor forskjell på hukommelser. Ja. Men det må være litt spennende, det må være litt interessant. Det må ikke bare være kjefting. Det må ikke bare være gøy heller. Noen regler gjelder i kirken. Og da kan vi liksom snakke om, vi snakker ikke høyt med hverandre i kirken, vi tygger ikke tyggegummi i kirken, vi spiser ikke mat i kirken, vi drikker ikke i kirken, og disse kjedelige, vi gjør ingenting. Det er sånn forbudte ting. Men hva er lov da? Det er masse som er lov i kirken. Det skal vi finne ut av. Okay. Vi skal lage litt mystikk ut av det å være i kirken. Og da kan det være greit at noe av det vi lærer på katekesen er gjenkjennbart i søndagsmessen. Men søndagsmessene er ikke katekesemesser. Det er et mye større publikum. Og da er det noe som jeg virkelig brenner for. Og det er å få barn til å ville gå på katekesen. Men da må jeg begynne med de barna som ennå ikke kan gå på katekesen. Det gjør vi i Arendal. Vi kommer tilbake til litt noe som er juniorgruppe. Vi begynte allerede 3-årsalderen. Vi har egentlig katekese nå fra 4-årsalderen hos oss. Jeg kommer tilbake til litt på det. Men hva kan så små barn gjøre? 3, 4, 5, 6-åringer. Det er ikke så mye de kanskje kan gjøre. Og en time i kirken er veldig lenge. Men halvveis inn i messen, da skjer det noe som de gleder seg til. De får lov til å være med på noe. De får lov til å være med på offertorieprosesjon. Det er kjekt. Hva gjør vi da?
da snakker vi om, da bærer vi frem offergaver. Og snakker om offer, det blir veldig sånn to-teologisk, men da må vi si at vi kan bære frem brød, vin, vann. Ministrantene hos oss har en oppgave. Da er det to ministranter med lys som går ned, og så er det gjerne en av kirkevertene som hjelper til med barna, og som fordeler offergave på dem. Og så er det jo slik at vi har ofte et ciborium, en liten vannkrukke, en liten vinkrukke, og så et fat til vann- og vinkrukken. Hvor mange har blitt det tallet? Fire. Men så har vi 8 barn som gjerne vil være med. Hva gjør vi da? Ha, det er mye som kan bæres frem. Salmebøker for eksempel. Jeg trenger jo ikke salmebøker, jeg har nok salmebøker. Men det viktigste er at de skal ha noe å bære. Alle skal få lov til å være med. Det er ingen begrensning. Det er ikke sånn, åh, det var ikke noe mer igjen til meg. Så, nei, jo, så har jeg sagt til disse kirkeverdene, slapp av, de var litt for tydelige. Ja, nei, slapp av. Salmebøker, rosenkranshefter, ta det som er i nærheten. Og er det enda flere barn, og du, ja, da bare gi dem noe. Og hvis det plutselig går tom, ja, da kan to bære fatet. Det er bare fantastisk. Sånn, da får de lov til å være med. Og de synes det er så gøy. Og det er en liten gutt hos oss som har det som fast arbeidsoppgave. Han, hver gang han er kikker, han stort sett annenhver gang kikker, fordi han bor annenhver uke hos mor, og han er ikke hos far. Sånn er det ofte. Men når han er med mor og er med i kirken, da har han fast oppgave. Og så, nå siste søndag, så jeg ikke at han var i kirken. Så jeg hadde ikke sagt til han, Julian etter han. Og så trodde han ikke at han fikk lov til å gå opp. Han er 6 år gammel, han går på skolen, og han kjenner meg ute inn i alt mulig sånt. Så han ble litt lei seg, så jeg plutselig, oi, da sitter han, Julian, du må gå, du også. Har ikke spurt meg. Så måtte jeg gå ned i benken. Julian, du må skynde deg, for nå går de andre. Da løp han ut bak. Og så fikk han noe å bære han også. Stå. For dette er veldig viktig. Hele seansen tar 6 sekunder. Og gå opp. Kanskje 10. På en treg dag. Men de har gledt seg. Nå kommer det. Nå skal jeg samle penger. Nå skal jeg fram. Og så går de fram, leverer til meg, boker, og så går de til penger. Og så kan de, da går messen og blir ferdig. Men da har de gjort jobben sin. De er veldig fornøyde. De er kjempegøy. Det er kult. Alle menigheter kan gjøre det. Absolutt. Og hvis presten sier, ja, så, dette er god idé. Og så sagt, men forbered gjerne hvis det er mange barn da. Sånn som type i St. Olav, eller St. Halvar, eller på Tabel. Så er det sikkert veldig mange barn. Da er det greit å ha mange ting å bære frem. Eller så må du bare lære, da kanskje bare gå med i toget, liksom prosesjonen. Det er helt greit for det. Og så må man passe på rettferdighetsprinsippet. Han har alltid båret den. Jeg har aldri fått lov. Ja. Så da er det greit å prøve å være litt sånn, ja, snill og grei. Og så er dette med ministranter da. Det er utrolig gøy. Og det er jo slik at vi har en sånn teoretisk grense på at du skal gå til første kommunion for å være med og være ministrant. Og det er en veldig grei alder, for da har de noe å strekke seg til. Når de er i første kommunionsundervisning, så gleder de seg til å kunne være ministranter. Selvfølgelig ikke alle gjør det, men mange gjør det. Her er det bilder fra et av flere ministrant-NM. Jeg startet ministrant-NM da jeg var ungdomsprest i 1997. For da oppdaget jeg at det var mange menigheter jeg besøkte rundt omkring i hele Norge, som hadde litt ymist utvalg av ministranter, og noen hadde ikke ministranter i det hele tatt, og det var ikke alle presten syntes at ministranter var så veldig viktig, for det var jo nesten kanskje avskaffet egentlig under annet Vatikankonsil. Det var i hvert fall litt brysomt å ha disse famlene rundt seg, som bare skapte kaos i prestens verden, og da var det min måte. Og så fikk jeg litt kritikk for det, for at jeg begynte å instruere dem litt, og det ble, ja, det er ikke sånn jeg feirer messen, det er sånn på at det sikkert feirer messen, nå er du her i denne menigheten, da må du feire, ja. Det ble litt sånn, men så jenket vi oss til, og så fikk vi til NM i ministrering, utrolig kult. Wow, skal vi i Norges mesterskap i ministrering? Hæ? Kan du kjempe, eller kan du vinne? Ja, vi har premier og greier. Det holdt jeg på med en del år, og så er det andre som har tatt over og greier. Og det kom min teori. Jeg valgte bevisst å ikke ha noe teori, bare praksis og praktiske oppgaver og greier.
For jeg er jo opptatt av at alle skal få lov til å være med. Også de som ikke har all mulig slags kunnskap. Jeg brenner veldig for de svake. De med dysleksi, de med ulike utfordringer, bokstavkoder og kombinasjoner. Og alt mulig sånt nå. Og da er praktiske ting ting de kan være med på. Når de fikk teorioppgaver, så falt veldig mange bort. Og det var veldig synd. Men ok, nå har jenket de seg etter hvert på det. Nå, på grunn av pandemien, har det ikke vært NM et par år. Og da har jeg også en sånn teori om at det er plass til alle som vil ministrere. Grensen er når det ikke er flere drakter igjen. Jeg har 40 drakter hos meg. Så det har aldri vært 40 ministranter. Ja, der var det jo det året. Men de hadde med seg egne drakter da. Så det er alltid en drakt. Og det er alltid en oppgave å gjøre. Selv bare det å stå og holde hendene er en oppgave. Se pen ut. Ikke virre rundt omkring. Trene dem opp. Vibeke og jeg, Vibeke Hasselrud, vi er fra samme menighet, Stabæk. Vi hadde noen helt fantastiske søstre på Stabæk, Sankt Antonius søstre, søster Martine og... ja. De trente oss i ministrering. De hadde stålkontroll. Ja. Det var kjempegøy. Å, det var ministrering, det var gøy. Ikke alle synes det er gøy, greit, de skal slippe. Ingen som skal bli tvunget. Og da er det spiller man på lag med presten. Mange menigheter har noe som kalles for søndagsskole under messen, eller evangelieforklaring. I Sankt Halvard menighet, hvor jeg var så heldig å være sognprest i 4 år, så er det en fantastisk gjeng som har vært med å lage et opplegg, som også er en del av dette på I Bli Lys, og så videre. Og hvis vi hadde fått det til, kanskje det funket på kontoret mitt, det er ikke alltid det funker når jeg er ute hos... ja. Så er det egentlig på Sankt Halvards nettside, er det en YouTube-film om katekese for barn fra Sankt Halvard. Da er det en evangelieforklaring. Hver eneste søndag har den. Den kan dere... dere kan ikke stjele den, dere kan bare låne den. Sankt Halvard, ja. Så går inn på Sankt Halvard menighet, sin egen hjemmeside, så kan dere... ligger det ute på hver eneste søndag ligger det en YouTube-film med katekese, der det enten det er Eva, nei ikke Eva, det var mammaen, Martha Byvann, og Hanneke, og noen forskjellige som har da filmer. Bli Lys, opplegget til katekesesenter, har også egne deler. Og det kan dere bruke i katekesen. Så kan, ja, ok, greit, ja. Det bruk forrige søndags. Det gjør ingenting. Det er ikke så farlig. Det er ikke den som handler nå søndag. Veldig få av de barna dere har på katekese en lørdag kommer til å gå i søndagsmessen. Det er bare, det er fakta. Kanskje ikke burde være sånn, men det er fakta. Så bare glem å irritere eller tenk på det. Bruk forrige søndag, og så kan vi bruke den. Det kan være greit. Og da kan det kanskje også være greit å ha kanskje avtalt med presten, at kan ikke vi bruke forrige søndags evangelium i katekesemessen i dag? Fordi når vi har katekesemesser, kan vi være litt mer fleksible i liturgien. Vi kan velge spesiallesninger som er tilpasset temaer eller sånt noe, for å matche litt mer på katekesen. I Svithun menighet i Stavanger, da var jeg også sogneprest, der hadde vi så ekstremt mange barn og alt mulig sånt noe. Så der det var også veldig mange som var på denne søndagsskolen, men der brukte vi også av og til dette på katekesen. Ok. Greia er, skap noe som er gjenkjennbart for dem. Og hvis de har lært om det litt i første timen, eller det ikke rekker i første katekese-timen, og så har de messe, vi har i hvert fall det, katekese, messe og katekese, så kan det være greit at de har hatt om de hørt det i messen, det er evangeliet, og så får de den delen etterpå i andre økten i katekesen. Særlig dette gjelder for små barn da. For konfirmanter er det kanskje ikke så interessant. Det er noe annet. Var det greit? Ja. Yes. Vi skal klare etter hvert. Ok, kanskje... nei, jeg får ikke den filmen. Ja. Og så er det noe som jeg synes er utrolig kult. Hva er det presten har på seg? Og da har jeg annet hvert år, for jeg kjører ikke hvert år, annet hvert år kjører jeg en sånn session hvor jeg går inn i prosesjon. Vi begynner messen, på ministrantene, og så kommer jeg inn sånn.
kommer fram. Og så er det noen som husker dette fra to år tilbake, men det er jo ikke alle som gjør det. Særlig førstekommunionsbarn, de husker jo ingenting. Så de skjønner ingenting. Hæ? Så jeg sier, kan jeg feire messe nå? Og da er det noen som er litt sånn, ah, men du er jo presten, liksom. Og andre skjønner, nei, kanskje ikke, og greier. Og da er det, hva er det vi har på oss egentlig? Hvorfor har vi på oss alle disse klærne? Og da er de veldig opptatt, hvorfor går jeg sort, ikke sant? Ok, hvorfor klarer det? Prikken over i-en, for eksempel. Men i messen så har vi på oss egne klær, fordi da er ikke presten pattesigur. Jeg som person er helt uvesentlig. Jeg har en tjeneste, og den tjenesten, den er et kall fra Gud. Jeg har en oppgave å gjøre noe for Gud. Ja, ikke bare det, men i kirken, når jeg skal feire messe, så er det jeg som er Jesus. Som gjør akkurat det Jesus gjorde. Og da kan jeg ikke bare gå akkurat sånn som jeg vil. Ha på meg akkurat det jeg vil. Nei, da må jeg ha på meg noe spesielt som gjør at jeg ligner litt mer på Jesus. Men jeg er ikke Jesus, jeg er fortsatt pattesigur. Og da har kirken bare bestemt at vi må ha litt forskjellige klær på oss. Vi kan ikke bare bruke vanlige klær, vi må ha på oss noe. Begynner vi med en amikt, nå forsvant i den der oppsettet mitt, forsvant toppen da. Tobianik, fortell hvor den har på seg, hvorfor har vi på det? Da trekk tilbake til jødedommen, med bønnesjal og så videre. Snus. Og så en alba. Alba, hvorfor heter det alba? Albas hvit farge. Ok, vi har på oss det. Men ikke minst, hva er egentlig albaen et symbol på? Se. Men alle dere har jo også hatt det på dere en gang. Hæ? Har vi ikke? Vi er ikke så svære. Nå har jeg sånn ekstra svære lange, vet du, så de drukner mine klær. Nei, men husker dere første gang dere var i kirken? Nei. Men hva skjedde en av de første gangene dere var i kirken da? Og så er det kanskje noen opplagt som vet at de ble døpt. Så snakker de om det, og snakker om dåpskjolen. Og at den dåpskjolen skal de jo egentlig bruke hver eneste dag. Og jeg har jo også ofte, som ofte jeg kan, har jeg dåp i høymessen hos oss. Av kateketiske årsaker. Voksen katekese er en ting, men barnekatekese. Mindre enn stadig vekk, gjenta, hele ritualet, hvorfor alle disse symbolene og greier. Og da har de gjerne sett dette her også på katekesen, så da kan dere, ok. Eller de har vært i en dåp, og så, nå husker vi det igjen på katekesen. Det er helt en repetisjon. Og så små drypp blir etter hvert til en bevissthet for de fleste. Så dette er min dåpskjole, som jeg bruker hver eneste dag. Jeg var jo bitteliten baby, og så hadde jeg en lang dåpskjole, men nå er jeg enda større, nå bruker jeg den, en alba. Men så har vi ikke bare den på oss, vi har også et belte, et singulum, forteller jeg om det, og så kunne vi ikke ta med alle bildene. Og så har vi på stolen, forteller om stolen, om forskjellige farger, og av og til tar jeg ut alle fargene, og sier, ok, hvilken farge skal jeg ha på meg i dag? Så henger det en rød, en fiolett, en hvit, en grønn, messehagel og stola. Hva skal jeg velge? Det er så vanskelig, alle disse fargene og greier. Så sier jeg, men vet du, jeg kan ikke velge. Kirken har jo bestemt for meg hva jeg skal velge. Og så viser jeg den lille ordoen, den lille boken, hvor det står nøyaktig hva vi må gjøre. Hvilken fest som skal feires, eller minnedag, eller ikke minnedag, og liturgisk farge og grei. Her står det at alle prestene må bruke hvitt i dag. Derfor er det hvit som er fargen i dag. Hvitstola, da kan jeg godt feire messe. Men så skal vi gjerne ha på oss enda noe mer. Vi har hatt messehagel, og da, i og med at jeg er så svær, så er det jo ekstra spennende, for jeg må av og til ha litt hjelp til å holde. Svære, om et hull i midten, og så kommer den på. Da er vi klare til å feire messen, sant? Og så kneler jeg, går bak alteret, kysser alteret, og så begynner vi messen. Og da kjenner de igjen dette hver gang når de kommer i kirken. Det var en ny farge i dag! Oi, var det fiolett i dag, liksom? Ja. Eller grønt? Du hadde jo hvitt forrige gang. Ja. Og så husker de dette. Noen, ikke alle. Sånn er det. Vi repeterer. Annet hvert år kjører jeg dette her. Sånn, da lærer de det. Og det er immer gøy. Og så kan du jo gjerne fortelle, jeg liker jo godt å ha ting som matcher og sånt nå.
Jeg har alltid to velum, et velum til kalken som matcher messehaglen min. Egentlig har jeg to, men i Sankt Halvor kirke så forsvant det ene velumet. Det er en søte Maria, vet alt om ting som forsvinner fra kirker. Selv om jeg har navnelapp på den, men plutselig en dag forsvant det velumet. Noen stjal det velumet. Det var sikkert en prest. Eller en sakristan. Nei, det var før din tid som sakristan, søster. Så det var ikke, skal ikke skylde på deg. Men liksom matching, hvorfor det matcher og greier, lys og greier. Ja. Vi kan snakke om mange ting. Okay. Du skjønner at dette er fra påsketiden i år. Dette står også i siste nummer i menighetsbladet vårt. Hvis dere ønsker å ha tilsett menighetsbladet vårt, dette er dagens lille reklame. Her kommer en liten reklampaus. Vi produserer også et menighetsblad i San Francisco Xavier's menighet. Det er også tilgjengelig på nettet, men dere kan også få den helt gratis tilsendt i posten 3 ganger i året. Også katekesmateriale. Yes! Greit! Så må vi skape litt interesse her da. Og da begynte bispedømmet et sånt stort, ambisiøst prosjekt for noen år siden, og lanserte Tweens. Ja, ja, tenkte jeg. Hvordan skal vi klare å få det til? Tweens. Hva er Tweens? Hvem er Tweens? Det er sånn in-betweens. Ja, det er sånn litt udefinerbar masse. De er enda ikke tenåringer, men wannabe-tenåringer. De er egentlig barn, men vil ikke være barn. Så det er sånn fra 5. til 7. klasse, cirka. Er det vi har. Sånn. Bob. Overgangen 5. til 7. klasse. Det er veldig greit å bruke. Ikke aldersgrupper, for det er litt farlig å si at det er for det som er fra 11 til 12, eller 11 til 13. Fordi noen barn begynner tidlig på skolen. Kommer an på når de er født i året. Og da føler de seg ekskludert. Men jeg går jo i 5. klasse. Ja, men du er ikke mer enn 10 år. Da kan du ikke ha med. Ja, men ja, for jeg begynte 1 år for tidlig på skolen. Så det er mye greiere å bruke klasser i stedet for alder. For da ekskluderer man mindre. Også fordi at noen er mentalt svakere, hvis jeg kan si det sånn, har utfordringer, og kanskje har måttet vente et år på å gå på skolen. Så de er egentlig ferdig med den, men de er mentalt ikke ferdige. De er fortsatt her i den klassen. Ja. Og så i tillegg har vi hatt nå med en del innvandring, har vi også hatt særlig på ungdomsskolen, har vi hatt ungdommer, i hvert fall hos oss på Sørlandet, som de har begynt i 8. klasse når de egentlig skulle gå i 9. klasse. Fordi de har hatt introduksjonskurs på norsk og alt mulig sånt for å lære seg. Og så skulle jo aldersgruppen tilsi at de skulle gå til 9. klasse, men de går i 8. klasse. Og da må man heller ikke si at konfirmasjonen er for de og de. Du blir konfirmert når du er 14 år. Ja, men jeg er jo 15. Ja. Men hvilken klasse går du? Nei, nå går jeg i 9. Ja, ok, men det går veldig bra. Vi snakker bare om klasser hos oss. Ikke så veldig mye om alder. Ok. Så. Vi startet for noen år siden Tweens-gruppe. Og det ble en kjempesuksess. Utrolig gøy. Det kom opp i par 20 barn. Jeg hadde to fantastiske foreldre som hjalp til. Ingrid og Tori som tar bildet. Og det ble utrolig gøy. Vi hadde fantastisk. En fredag i måneden. Det var kjempegøy. De var ivrige til å være med på som ministranter, og de var alle de konfirmanter. Og det ble en sånn kjempegruppe. Og så ble det så innmari mye for meg å gjøre, at etter slutt måtte jeg si, jeg måtte ta et steg tilbake og prioritere. Så jeg måtte slutte med Tweens. Og så hadde jeg utrolig lyst til å starte opp igjen. Og så var vi på nippet til å starte opp igjen i 2019-2020. Og så kom pandemien, og da var det ingenting. Så tenkte vi må, jeg er brent for dette, vi må begynne på nytt igjen. Vi må satse. Så ansatte jeg Joris, som sitter her. Joris Noyens, som barne- og ungdomsarbeider. Han jobber både som det og som Caritas-koordinator. Og sa vi må komme i gang med Tweens. Og Joris har vært ufattelig tålmodig. Vi har prøvd, men postpandemibarn er ikke lette å få i gir. Så vi har ikke hatt
vi kan ikke si at vi har hatt den store suksessen. Nei. Men vi begynner nå med nytt skoleår, hvor alle er tilbake til mer eller mindre normale rutiner og sånt noe. Så nå satser vi friskt på nytt tweens-program. Så dette var det vi startet med i våres. Det var ikke så veldig stor suksess. Sorry. Her kom på tweens-kveldene, av og til, ja, det var noen flere og noen færre etter, av og til. Men de ble alle sammen veldig aktive i menigheten. På søndager, i konfirmantkatekesen, og disse her er nå mine konfirmanter i år. Dette er, halvparten av de var fjorårets konfirmanter, og halvparten er årets konfirmanter. Pluss en del, jeg har 33 konfirmanter i år da, så det er jo mange flere enn det. Det ble kjempegøy. Og den der, de blir kjent med hverandre. Det vi satser litt ekstra på i år, at vi skal arrangere en tweens-tur. Overnatting. Vi har hatt, for så vidt det, også, vi har skole. Vi er jo veldig bortskjemte da, i Arendal. For vi har jo en skole og barnehage. Vi har jo ikke mangel på rom. Vi har ikke mangel på AV-midler. Vi har alle smarttavler. Og det er jo wifi i hele området hos oss. Og det er jo masse lekeapparater i skolegården. Så når vi har friminutt, så er det jo det er ballbinge, det er klatrestativ, det er alt mulig. De kan leke hele veien. Så vi er så superprivilegierte. Jeg er veldig klar over det. Ikke alle menigheter har det sånn. Ok. Men vi har hatt overnatting og sånt før. Vi skal se et bilde av det etterpå. Vi planlegger nå en tweens-tur. For da 5., 6., 7., kanskje 4. klasse engang. Vi har leid en fjellkirke med leirsted oppe på Gautefall i Telemark. Og det ligger like over grensen til vår fruemenighet i Porsgrunn. Det ligger i Drangedal. Så da har vi invitert Porsgrunns tweens, eller gruppen tweens der. Om de har lyst til å være med, og det sa de, så gjør det seg den som bygger opp dette. Så vi skal ha kanskje en tweens-tur med kanskje 40 barn der oppe. Det blir kjempekult. Fra fredag til søndag. Det blir utrolig kult. Og så er det skianlegg der oppe. Så vi skal ha konfirmanttur. Vi skal ha dette i november, og så skal jeg ha konfirmantene mine der oppe i januar. Og da skal vi ha en halv dag i bakken, og en halv dag i katekese. Kult. Ja. Og så har vi fått sponsormidler, så vi kan sponse. Buss og skikort og greier. Det er veldig greit. Og da snakker med folk, så har de lyst, noen har veldig lyst til å være med og gi til konkrete prosjekter i menigheten. Og da så var det noen som spurte om de hadde lyst til å gi en gave til menigheten. Og så sa jeg, ja, hva tenker du på? Jo, vet du hva, vi skal arrangere tweens-tur. Vi trenger litt ekstra midler til buss og til mat. Og skikort for de som har problemer. Så har vi også noe som heter Kirkens Bymisjon. Det har jo dere rundt omkring også. De har noe som heter Skattkammer. Det tror jeg de har i de fleste byer. Det var på grunn av TV-aksjonen de hadde for et par år siden. Sjekk etter hvor dere bor. Skattkammeret til Kirkens Bymisjon. De har utlån, gratis utlån av absolutt alt av fritidsutstyr. Soveposer, underlag, støvler, ski, anorakker, visir, hjelmer, telt, alt mulig. Gratis utlån til alle under 18 år, men bestill gjerne på forhånd hvis du skal ha mange. Sykler og videre. Når vi har sykling på skolen, så er det jo ikke alle barna våre på skolen som har sykkel. Foreldrene har kanskje ikke råd til sykkel, eller har ikke prioritert sykkel. Da låner vi sykler gratis fra Kirkens Bymisjon. Det er helt gratis. Det er takket være TV-aksjonen. Ok. Så snakk gjerne med folk som har lyst til å sponse forskjellige ting, så kan de være med på det. Og så, nå kommer det dagens andre, det er tredje reklame. Alle våre barn, katekesebarn, blir sterkt oppfordret, nærmest tvingt, sterkt oppfordret, til å være medlem av NUK. Så på katekesemeldingsskjema så krysser alle foreldrene av om de vil at barna skal være medlem av NUK eller ikke. De betaler ikke en krone for det. Vi tar, er det 200 kroner i år har vi katekesekontingent for alle barna. 50 kroner av den katekesekontingenten betaler vi til NUK. Okay.
begynnelsen så var de litt sånn usikre på NUK, de kjente ikke NUK, de har ikke vokst opp med NUK og alt med sånt. Vi som har vokst opp, vi er født inn i NUK. Her vet du hva NUK er for, eller et UNKF for oss da. Så har vi klart å fortelle til foreldrene, særlig de som er nye i landet. Og nå er det vel knapt noen av våre katekesebarn som ikke er medlem av NUK. Hva er fordelen med det? Jo, det utløser frifondmidler. Vi har et katekeselag. Katekeselaget består av barn, og da trenger de ikke et demokratisk valgt styre. Da er det kanskje sogneprest, kanskje en kateket eller to, eller katekesekoordinator som er styret. Og så får man frifondmidler. Så vi får oppimot 10.000 kroner i året til, som vi kan bruke på katekesen, til utstyr. Alt mulig sånt nå. Absolutt verdt det. Så de 50 kronene, og vi har ca. 150 barn i katekesen hos oss. 100-120 barn i vanlig katekese som er registrert. Ikke alle kommer. Men ofte er de oppi mot 100 barn hver eneste katekese. Og så er det 50-60 konfirmanter. Ja, så rundt 150-160-170 har vi registrert i NUK hos oss. Som utløser midler. Samme ungdommene, konfirmantene, de utløser også de eget katekeselag. Så de utløser også egne midler som går inn i dette, frifondmidler. Vi må bare lage en rapport og et regnskap, og det meste får vi tilsendt fra NUK. Og nå begynner de å true oss med at vi er nødt til å være med på landsmøtet også, for ellers blir det fratrekk og nye krav fra LNU, Landsrådet for Norges Ungdomsorganisasjoner. Ja. Men det er byråkrati, det kan vi bruke en annen tid på. Men det finnes midler, og det finnes sikkert folk som har lyst til å være med og sponse. Og det er sikkert mye spennende man kan gjøre. Dere som bor i Oslo, kan du bruke Nordmarkkapellet? Fantastisk! Ja. Dere som bor i Drammen, Drammensmarka. Gapahuker. Hvis de ikke orker å ligge ute med dem en hel natt, så er det har jeg veldig forståelse for. Jeg har kommet til en sånn komfortalder. Det er deilig med en dusj. Så kan man ta det som dagstur. Mm. Noen er sånn evig speidere. Så da er de, yeah! Ja. Men det går an å finne. Vi har også hatt i Stavanger hadde vi også overnatting i menighetslokalet. Det har vi hatt på i St. Halvard også, med overnatting i menighetslokalet. Det er fullstendig kaos! Vi hadde det i Haugesund også, det var der. Overnatting i menighetslokalet. Fullstendig kaos! Kjempegøy! Ja. Og så får de eldre barna til å hjelpe de yngre barna. Og så er det alltid noen foreldre som har lyst til å være med og bidra. Helt sikkert, ja. Og må ikke legge listen alt for høyt da. Men det går an å gjøre sånne artige ting. Og der er det sånn type, ja, lek, gjerningsveld, frisbee, kahoot. Hvis ikke dere kan kahoot, så må dere begynne med kahoot. Jeg skal jobbe litt videre. Jeg er halvveis i lysbildene mine, jeg vet det. Jeg bruker tid. Liturgiske år brenner jeg jo veldig for, da. Det er også fordi det er jobben min. Men det å følge de liturgiske år er utrolig gøy. For eksempel på Aller Sjelers dag, så pleier jeg å ta med meg... hvis det til heldigvis kommer på en lørdag, og det kan det passe kanskje i katekesen, sjelden gjør det det, fordi at vi har alltid katekese andre lørdag i måneden. Men da kan vi ha en sånn fleksibel Allersjelers dag. Så Allersjelers dag kanskje var på onsdag, første, torsdag andre, fredag tredje, og så blir det kanskje blir lørdag den 15. er Allersjelers dag på katekesen. Åh, det er jo ikke helt liturgisk riktig da. Men da tar jeg det med til kirkegården. Det er kjempegøy. Og så besøker vi gravene våre. Og vi har to felt. Vi har grunnleggende av menigheten vår, Monsignor Carl Kjelstrup, som ligger på en sted. Og så Pastor Littlebud, som ligger der. Det er hans gravsted. Og så har vi 12 nonner som også ligger der oppe. På to felt. Så vi besøker de, velsigner de, ber for de og sånt. Nå snakker om de. Jeg bruker det også for konfirmantene. Da har vi også av og til hatt konfirmantovernatting i Arendal, og så har vi gått om natten. Spooky. Kirkegården. Ouch. Så går vi med levende lys inn på kirkegården. Første året sa jeg ikke fra til kirkevergen. Andre året sa jeg fra til kirkevergen. For det var noen naboer som hadde observert folk med levende lys på kirkegården
klokken 9 om kvelden i november, da er det mørkt. Det var litt spooky, ja. Men det var bare oss. Okay. Men da er det ministranter, og da dresser vi opp med ministrantklær, og kors, og røkelse, og lys, pullpakke. Så går vi, toger vi gjennom hele kirkegården, da har vi noe for oss selv. Det er jo ikke så veldig mange som er på kirkegården på den tiden av døgnet. Det er kjempegøy. Ja, gøy. Ja, det er spennende. Det er noe nytt for dem. Ja, ok. Og jeg har alltid med elevene mine på skolen. Den klassen som jeg tilfelligvis har rundt, de har den dagen der 1. november, der, nei 2. november, det er alltid med på skolen. Dette